Vi skal fortsette med en melodi som jeg hørte for første gang I 1983. I en dame med tupert hår og lilla buksedress av Terrilen på svensk TV 2. Vi har jo mange av oss sett på Grand Prix hvert år det har vært på fargefjernsynet og satt pris på det. Men vi har mange som har vært irritert og har vært endeløse mengder av lesebrev til Aftenposten og så videre. Hvorfor ikke Bulgaria med I Grand Prix? Det var vel noe med at det var en slags sånn jernteppe der, så vi ville kanskje ikke eksportere det beste de hadde, sånn at alle vi kunne stjæle ideer. Men jeg har nå hørt at det var faktisk noen svensker som var på studietur for å studere østblokkakkorder på 70-tallet I Bulgaria. Og de har da faktisk stjært denne melodien som denne dama med lilla buksedress av Terrilen vant med I 1983. Nå skal dere få høre originalen. En bitte liten hyllest til Sverige først. Den svenske nasjonalsangen også bulgarsk egentlig. Så her kommer sannheten for en dag. Lykke til. Arvegods på avveie. Da har jeg endelig fått det hjem igjen.